Men vi skal jo for så vidt holde oss i et slags univers som handler om krig, for etterlengtet var den vel, og dyr ble den også, Forsvarskommisjonens rapport som ble lagt frem i dag. For forsvarsbudsjettet det bør økes med 30 milliarder allerede i år, og så økes med 400 milliarder til sammen de neste 10 årene. Knut Storberget, du har ledet kommisjonen, kjent også som statsforvalter og tidligere Arbeiderparti-statsråd. Hva slags forsvar er det Norge har i dag? Da, hvis vi trenger en såpass kraftig oppgradering? Vi har et ganske så utbredt breddeforsvar, men med alt for lite dybde. Og mange av de våpenkapasiteter og forsterkninger vi har ikke tilstrekkelig operativ evne. Og hvis vi skal møte den sikkerhetspolitiske situasjonen som Forsvarskommisjonen har analysert i et 10-20-årsperspektiv, så er vi avhengig av noe helt annet. Men så er det også sånn at jeg skjønner at dette er store tall, men mye av de kapasitetene som vi mener må på plass i et 10-20-årsperspektiv, det er ikke så fremmed for Norge. Det handler om at vi må ha en flåte av båter og en overflatestruktur i forhold til sjøforsvaret. Som et land med så mye ressurser til havs og såpass store sikkerhetspolitiske utfordringer i havet og ved havet, som er egentlig rimelig moderat foreslått fra vår side. Men vi, bare for å bryte av der, men vi, er dette da resultatet av en villet politikk, nedbygging av forsvaret over lengre tid alene, eller er dette da ressurser som kreves nå fordi vi plutselig har havnet der vi har med Russlands siste invasjon av Ukraina? Jeg vil si at det er en kombinasjon. Fordi at det er jo åpenbart at mye av de siste tiårene som vi har blitt voksne i, det har jo handlet i veldig stor grad om å bygge ned. Og naturlig også ut fra de sikkerhetspolitiske rammeforutsetninger. Men det er jo en lærdom ut av dette, og det er jo at selv i fredelige tider så kan det bli kostbart å bygge for mye ned. Og Forsvarskommisjonen gjør nok den vurderingen at det er bygget for mye ned, men mye av endringen som skjedde i Forsvaret mener jeg er også forsvarlig og riktig å gjøre, fordi at vi ikke minst trenger et forsvar for fremtiden som skal møte et sikkerhetspolitisk bilde og et sikkerhetspolitisk trussel som er helt annerledes og skaper nye utfordringer i det minste. Vi skal ikke glemme det konvensjonelle, men som krever noe mer av oss, både av organisasjon, ledelse, og ikke minst av hva slags kapasiteter vi har. Ja, for ut fra det som ble sagt i dag, så handlet det jo ganske mye likevel fortsatt om det konvensjonelle, det som vi langt på vei kanskje har da bygget litt ned, fordi vi har snakket om at sikkerhetssituasjonen kommer til å være annerledes, det kommer til å være en form for digital krigføring, men nå tenker vi litt annerledes. Jo, men her er det om å gjøre flere tanker i hodet på en gang, og det som skjer i Ukraina nå viser jo egentlig til det fulle det utfordringsbildet en konflikt kan eskalere i. Og det er jo ikke, det er hevet enhver tvil at mye av den lidelsen som det ukrainske folk nå lider under, er jo også resultatet av en makaber og rå konvensjonell krigføring. Men det vi også ser og vet om situasjonen i Ukraina er jo at de mer sammensatte virkemidler, alt fra digitale angrep til annen type angrep mot statsdannelse, det har også de i høyt mån blitt utsatt for. Og det trenger vi å forebygge, og det trenger vi også å ha respons for. Slik at jeg brukte ganske mye tid i dag på nettopp si dette, fordi at vi kommer ikke til å skape sikkerhet alene ved å bare bygge ut det konvensjonelle. Vi er nødt for å tenke alternativt, og der utfordres vi jo, og der har jo politikerne en stor utfordring i årene som kommer, å se på hvordan vi har organisert opp hele beredskapsapparatet. Skille mellom det militære og det sivile vil bli utfordret, men også innenfor forsvaret som sådan, hvor vi ser at mer bruk av kraft i forskjellige slags domener, som militæret kaller det, enten det er sjø, luft eller hær, vil utfordre også de etablerte strukturer. Så vi er veldig tydelige på at ja, det må ressurser, penger og mennesker til, men samtidig så vil vi ikke kunne løse dette hvis vi ikke møter det med en godt nok rigget organisasjon, og ikke minst styring og ledelse i og utenfor forsvarssektoren. Mm. Da skal vi ta inn litt politikere. Jeg får begynne med det da. Bjørn Arne Gram, forsvarsminister fra Senterpartiet, som får denne utfordringen i fanget i første omgang. Ja, 30 milliarder til i revidert budsjett. Er det overhodet fysisk mulig? Uten at du kan love det ene eller andre som vi har lært i dag. Jeg tror tross alt ikke at det er det kommisjonen har foreslått, men har foreslått et sånt beløp i løpet av kort tid, og ytterligere på toppen av det.
i de nærmeste årene. Men det er ikke noe tvil om det at det som Forsvarskommisjonen har lagt frem i dag, både beskrevet veldig alvorlig, en alvorlig sikkerhetspolitisk situasjon og forhold i Forsvaret som må bli bedre, og at det vil kreve mye av oss. Men det er klart, og det gir da et veldig alvorlig, en veldig alvorlig oppgave da, til både til regjeringen og hele det politiske miljøet. Det store tallet det er snakk om, som vi må gå inn i nå når vi skal lage en ny langtidsplan for Forsvaret. Samtidig som jeg også vil si det, understreket et viktig poeng, at ja, forsikringspremien øker. Vi må bruke mer på forsvar og beredskap. Men vi trenger også, som Storberget nå er inn på, enda bedre grep om måten vi styrer sektoren på, for mer ut av de ressursene vi til hver tid bruker. Det er jo veldig viktig nå, ikke minst når vi skal gå inn i en kraftigere opptrapping av forsvarssektoren. Men Ine Eriksen Søreide, stortingsrepresentant for Høyre og tidligere forsvarsminister, det er jo stort sett det enhver forsvarssjef har fått beskjed om, så lenge jeg kan huske, at man må bare bruke midlene bedre. Er det en tid som er forbi? Nei, absolutt ikke, og jeg tror det er en klar forventning om at nå Forsvaret kommer til å bli tilført mye mer penger, for det tror jeg det er tverrpolitisk enighet om behovet for, så er det jo selvfølgelig også en forventning om at de pengene brukes på en måte som gir best og mest mulig operativ evne. Det synes jeg er nok så rimelig. Jeg synes jo dagen i dag har vært interessant av mange årsaker. Det ene er at jeg mener Forsvarskommisjonen gir en veldig solid og grundig analyse som vi nå alle må gå dypere inn i. Og de peker jo på en god del utfordringer som kommer til å kreve både langsiktighet, forutsigbarhet, og ikke minst at politikerne forplikter seg for lengre tid enn bare fireårssykluser og fireårsplaner. Og vi begynte jo en stor snuoperasjon i 2013-2014, særlig etter anneksjonen av Krim, fordi det sikkerhetspolitiske bildet endret seg dramatisk. Vi la på ca. 27 milliarder kroner i forsvarsbudsjettene, og det var nødvendig for å gjøre starten på denne snuoperasjonen, som det også er viktig at fortsetter, og jeg vil si intensiveres, nettopp fordi det sikkerhetspolitiske bildet nå ser enda mer alvorlig ut, og nettopp fordi vi kommer til å møte en mye større bredde i trusselbildet fremover. Knut Storberget snakket i dag mye om gråsoneproblematikken. Den er høyst reell allerede i dag, og den kommer i alle fall ikke til å bli mindre aktuell fremover. Og vi kan bli utsatt for hele spennet fra etterretning og sabotasje til spionasje, påvirkningsoperasjoner og de klassiske militære konvensjonelle truslene og de kjernefysiske. Kristian ja. Tybing-Gjedde, medlem av samme komité fra Fremskrittspartiet. Du kalte rapporten i dag for sitat, en betimelig belæring i hvordan det egentlig står til med norsk forsvars evne. Hvem ble belært? Ja, det kan vi la henge litt. Det var sikkert mange som ble belært der, men vi må si at Forsvarskommisjonen har gjort en fantastisk jobb, og Storberget også har vært en veldig god leder, har jeg skjønt. Det som er det store paradigmeskiftet her, er at nå skal vi se på hva Norge har behov for. Før var det jo sånn at her har forsvarssjefene pott med penger og lag det beste forsvaret du kan. Sånn kan vi ikke drive. Vi ser hva er behovet, og så må forsvarssjefen få gjøre det som er nødvendig, og vi må bevilge de pengene som er nødvendig. Hvis vi sier at nei, du kan ikke få så mye for andre ting å gjøre, det er ikke godt nok. For forsvaret av Norge og sikkerhetspolitikk og Norge, det er det aller, aller viktigste vi kan prioritere, og da må det komme foran. Og det er jo ikke sånn at vi i fremtiden skal ha et statens pensjonsfond for at fremtidens generasjoner ikke skal jobbe, så de har sikkerhetsfond i pensjoner. Det å forsvare Norge og sikkerheten i Norge er viktig også for fremtidige generasjoner. Derfor er en investering i sikkerhet helt avgjørende også for de kommende generasjoner. Mm. Men Graham, det er vel heller ikke sånn at de kan gjøre opp regning etterpå? Alt skal bevilges? Ja, det er helt rett at vi må bruke mer av samfunnets ressurser på forsvar, sikkerhet, beredskap. Det, og sånn det går ut over andre ting. Det er helt klart da. Det betyr at hvis du prioriterer opp noe, så må du prioritere noe ned. Men det betyr selvfølgelig ikke at forsvarssektoren er unntatt en helhetlig prioritering av samfunnets samlede ressurser. Det er hver regjerings ansvar og stortings ansvar å gjøre det. Jeg tror de fleste mener det, kanskje bortsett fra Tybring-Gjedde, som tenker at det er noe på siden som ikke henger ihop med resten av økonomien. Men sånn er det dog ikke. Det er krevende avveininger som det politiske Norge nå skal gjøre for å sikre at vi har trygghet og beredskap i Norge, men at vi samtidig ivaretar de grunnleggende tjenestetilbudet folk, som også er viktig for folks trygghet i hverdagen. Men Søreide, det er jo lett å se for seg at vi nå skal få mange og lange runder først med denne rapporten, og deretter når budsjetter skal vedtas på Stortinget, hvor noen absolutt vil bruke mer, og andre vil si nei, de pengene må bruke andre steder.
Jeg har i dag henstilt så sterkt jeg kan til regjeringen om å berede grunnen for et bredt forsvarsforlik når den nye langtidsplanen skal lages neste år. Forsvarskommisjonens rapport er en veldig viktig bestanddel i det bakgrunnsmaterialet som regjeringen skal jobbe med. Det kommer også det fagmilitære rådet og totalberedskapskommisjonen og det sikkerhetsfaglige rådet til å være. Men det å få til et forlik mener jeg handler om å vise ansvarlighet og vise langsiktighet. Men det handler om en ting til, og det er at i den situasjonen vi er nå og kommer til å være fremover, så holder det ikke bare å investere i nye kapasiteter, altså nye ubåter, nye fly i år og de neste årene. Vi må også sørge for at entusiasmen er like stor for å investere i drift og personell og eiendom, bygg og anlegg de neste 10, 20, 30 årene. Hvis ikke, så kommer vi tilbake til den situasjonen vi var i før vi overtok i 2013, hvor fartøyene lå til kai, hvor stridsvognene sto i garasjene og flyene sto i hangarene, og det var ikke penger til å drifte, til å operere, til å øve og trene. Det var ikke nok ammunisjon. Og det var også en av grunnene til at noe av det første vi gjorde var jo å bruke milliarder av kroner på å få det vi har til å virke. Ok, det har vært innom. Tybing-Gjedde, hvor stor tro har du på at det blir handling bakord? Jeg håper i hvert fall at vi kan slutte den diskusjonen som startet nå, at det sånn gjorde vi regjeringen forrige gang, og nå skal vi gjøre noe annet. Nå må vi se, ligge det til side. Ingen har gjort det bra nok, hverken forrige regjeringen eller regjeringen før der. Og vi har sett en annen sikkerhetspolitisk utvikling nå. Vi har sett et angrep fra Russland på Ukraina. Nå må vi tenke annerledes. Legg det i en skuff. Vi har alle vært alt for dårlige til å gjøre dette her. Hvis vi starter der, så er det bra. Å få en avtale på Stortinget med, som er gjennom flere partier, det er helt avgjørende her. Vi må få en langtidsbudsjettering slik at man kan forplikte seg og ulike regjeringer fremover i tid. Hvis vi får til det, så er det veldig bra. Og så må vi tenke på litt annerledes når det gjelder å bruke penger på forsvaret. Nå har statsministeren sagt at penger som brukes i utlandet har ikke samme virkning som penger som brukes i Norge. Og det er klart når vi investerer i forsvarsmateriell og andre ting, så vil det være i utenlandsinvesteringer. Langtidsbudsjettering, behov og investeringer ute, det er den nye tankegangen vi må gjøre. Og så vil vi lytte, og det vil lytte til forsvarssjefen, og ikke si at vi gjorde det ganske bra da, og vi gjorde det mye bedre da. Nei, det var ikke sånn. Vi gjorde det veldig, litt bedre før kanskje, men vi gjør det for dårlig. Og da må alle ta seg sammen og få til en avtale. Og jeg har sagt flere ganger at Fremskrittspartiet tar gjerne initiativ til et sånt bredt forlik i Stortinget, og inviterer gjerne de andre partiene med på det. Men, Gram, tiden løper her, men hvis det går til det med finansieringen da, når vi trenger penger, så hender det vi også kan ta dem utenfor budsjett, for eksempel. Er sikkerhetssituasjonen som Norge er i nå et slikt øyeblikk? Vi er i en alvorlig sikkerhetspolitisk situasjon, og derfor så bruker vi mye mer allerede enn det vi gjorde på forsvar, beredskap, sikkerhet, og vi er nødt til å trappe opp den satsingen fremover. Men jeg må få si det til diskusjonen om forlik. Det er jo en bred tradisjon i Norge, at når det er alvorlige ting som landet vårt står overfor, så prøver vi å samle oss bredt. Og forsvars- og sikkerhetspolitikken har jo vært i de områdene hvor det har vært ønske og vært gjort initiativ for å sikre brede flertall, og det så vi jo nå sist med Nansen-programmet for Ukraina. Så må vi komme tilbake. Vi har jo mottatt rapporten i dag. Vi skal vente på flere råd, og vi skal jobbe da frem til neste år med en langtidsplan, og så må vi komme tilbake konkret hvordan vi har diskusjon med det brede politiske miljøet i Norge. Da takker jeg av Knut Storberget som ledet arbeidet, stortingspolitikerne Ine Marie Eriksen Søreide og Christian Tybring-Gjedde.